Tord Kinge har fått rollen som kjekkas i NRK-serien Nudes, men han nekter å bli sammenlignet med en tidligere NRK-kjekkas, Skamila. Rusepresidenten 2019, folkens! Du går jo fra å være en ganske så kul russepresident til å se at livet ditt er i ferd med å få en ganske drastisk endring. Du er her i dag fordi du er anmeldt for brudd på straffelovens paragraf 311. Og det er en paragraf som omhandler seksualisert fremstilling av barn. Hvordan var det å leve seg inn i den rollen? Det var jo spennende, og det var jo sånn slitsomt, for jeg er jo veldig mye lei meg. Men det er jo helt sykt. Barneporno, det må ha skjedd en feil eller noe. Jeg håper jo på at folk liker det og synes at det er viktig, da. Og at folk begynner å diskutere mer rundt tema. Og kanskje en liten sammenligning med Skam William der også, eller? Skal jeg ikke sammenligne dette med Skam i det hele tatt? Ikke kjekkassen William engang? Nei, Skam er helt fantastisk, men dette her er noe helt annet. Du var forberedt på dette spørsmålet? Ja. Og det vil du ikke ha noe av? Det skal vi ikke ha noe av.